For lenge, lenge siden, langt borte i Vesten et sted. Det stemmer, i Vesten. Bodde det noen brødre sammen? Cowboybrødre! Cowboybrødre? Hallo, små ondene. Med fransk aksang. Hæ? Det en fransk western. Uansett, det var Ruben, Simon, Bonjour. Levi, Adi, Ishakar, Sebulon, Neido. Gad, Eda. Asher, Oho. Dan, Kjempefra. Naftali, Etoe, og Juda. Hei, Juda! Hei. Ja, og så var det lille Benjamin, men han var for liten til å komme ut. Ja, og enda en. Lille Joe. Se hvem som endelig har bestemt seg for å stå opp. Hei gutter, dere må bare høre om den rare drømmen jeg hadde i natt. Stille, lille Joe, vi arbeider her. Hva er det dere jobber med, egentlig? Vi må telle sauene, men hver gang vi gjør det også. Det hadde kanskje ikke vært så kjedelig hvis dere samlet sauer i grupper på 5 eller 10. Da kan dere bare telle gruppene. Ja, da går det sikkert på 0,niks. Nå, for en toppelig idé. Du vet ingenting om sauer. Sett dem i grupper på 10. Så kan jeg fortelle dere om drømmen min nå? Kom og spis nå! Ikke så fort, folkens. Før vi spiser har jeg noe viktig å fortelle dere. Jeg tror vi alle vet at i dag er lille Joes bursdag. Å, far! Jeg har bakt den helt selv. Alle sammen nå! Jippie hurra hurra, i dag er en spesiell dag. Jippie hurra hurra, i dag så feirer vi deg. Lille Joe bok så fint. Se den kua jeg har lim. Lille Joe, ta det med ro. Pappa synes du er så god. Jippie hurra hurra, gratulerer med din dag. Det var alt for mye. Endelig er vi enige om noe. Til meg? Hva venter du på? Prøv den da. Og hva fikk vi da vi hadde bursdag? Vått der. Lille Joe har på seg en vest laget av fineste kalveskinn. Perfekt å ri en tur med eller kurtisere med. Dette er en vest som sier: se på meg, jeg er noe spesielt. Og hva sier vårt der da? De sier: du er ikke så